Bora ver? Hei, hei alle sammen. Vær velsignet i Jesu navn. Vi ute, og så forkynner vi det glade budskapet, og det vår omvendester, vet du. Det om Jesus Kristus. Halleluja. Jeg har lyst til å bare si det, at han har gjort så mye sprø ting i den byen her, at du skulle bare ha vet. Du skulle ha vært flua på veggen, hadde du sett det? For at det så mange som har blitt helbredet rundt i byen her, og det har vært så herlig. Vi har møtt unge, vi har møtt eldre, og forskjellige folkeraser, og vi har blitt venn for dem, og de har blitt helbredet, vet du. Og det er veldig stort, og det stopper ikke der, skjønner du. Det bare starten. Vi ønsker å bare komme nærheten av dere elskede folk. For dere høyt elsket, forstår du. Det en som elsker dere veldig høyt, og det Gud, den allmektige, forstår du. Halleluja. Og så ser du det rare med han her, at han elsker på tross av. Det ikke slik som oss mennesker, vi elsker på grunn av, forstår du. Det sånn det henger slik sammen at hvis du glad i meg, vet du, så jeg glad i deg. Men sånn ikke Gud, han bare elsker deg uansett hva du tenker om han. Om du håner han og spotter han og alt sånt, Gud bare elsker deg for det. Det en ustoppelig kærlighet, forstår du. Men nettopp fordi at Gud kjærlighet, slik som du et menneske. Men de har skapt i hans bilde, forstår du. Halleluja. Det det som så godt her. Og vi kjenner kanskje ikke kjærligheten slik som vi burde. Halleluja. For det en kjærlighet som var langt over det naturlige hva vi tenker oss. Halleluja. Så det så veldig stort. Så jeg ønsker deg at du bare også forkynner om det glade budskapet, fordi at det står så mye. Det står så veldig mye om hva Jesus gjorde. Han reiste rundt i byen. Jeg har lyst til å bare ha med noen ord her. Der står det at de, og ryktet om han spredde seg ut over hele Syria. Og de bar til ham alle som var syke og alle som led av forskjellige plager. Og både de som var demonbesatte og månesyke og lamme. Og han helbredet dem alle. Og da er ikke det stort av dere? Og det gjør han i dag også. Han helbreder alle, forstår du. Om du tror, han helbreder deg. Om du ikke tror, han helbreder deg. Og han har bare lyst til at du skal få et veldig godt, veldig godt liv. Han ønsker å bare velsigne deg, forstår du, på alle mulige måter. Han ønsker at du skal ha et godt liv i fremtiden. Og at du skal lykkes i arbeid og suksess i dine studieår, og at du skal ha det godt bestandig. Det det som Herren vil. Fordi at han elsker deg av hele sitt hjerte, forstår du. Og det nettopp det som viste Gud oss det, når at Jesus døde på korset for oss, for at han skulle betale våre synder, forstår du. Halleluja, og det så godt å vite. Amen. Og så står det videre her. Da kvelden kom, førte de til ham mange demonbesatte, og han drev ut åpne, og han helbredet alle som var syke, forstår du. Det nettopp det Gud ønsker. Han ønsker at dere skal komme inn i velsignelsen. Forstår du, denne verden her, den ble jo forbannet for 6000 år siden, og vi lei av det. Men Gud kommer inn her, og han prøver å nå ditt hjerte, og bare få deg ut av mørket, forstår du. Og alt det du er avhengig av, alt det du er lei av, forstår du. Og så bare rekker Gud ut sin hånd, for han bare elsker deg, og ønsker at du skal få det så herlig, forstår du. Halleluja. Det ikke snakk om at det var du skal gi opp, forstår du. Jesus ga opp alt, han ga opp sitt liv for deg. Han har betalt for frelsen, derfor den gratis, forstår du. Og så sier han, på se begge mine hender har jeg tegnet deg. Og det i naglehendene, forstår du. Da han ble spikret på korset. Det ikke hølet der, for at han har tegnet deg. Det betyr at han døde for deg. Så at du skal slippe å gå i forbannelsen og ha et nederlag i ditt liv. Han ønsker at du skal komme inn i velsignelsen. Det nettopp det jeg snakker om, min venn. Det at han vil gjerne ha din forbannelse, så ønsker han å gi sin velsignelse til deg, forstår du. Amen. Er ikke det godt å høre? Og det sånn kjærlighet man ikke kan begripe seg på, forstår du. For den så evinnelig. Og det som jeg sier at det koster deg ingenting, for Jesus betalte prisen, forstår du. Alt han ønsker at du skal ha et godt liv, forstår du. Halleluja. Og Gud, den allmektige, han som skapte deg, vet du, i sitt bilde. Han ønsker bare å være pappaen din. Halleluja. Er ikke det godt å høre? At vi har en sånn frelse som det der. Halleluja. Og han bare ønsker å rekke ut sin hånd til deg nå. Og han ønsker å bare velsigne deg. Han elsker deg av hele sitt hjerte, forstår du. Amen. Halleluja. Og det så veldig enkelt å bare si ja til ham. Og ta ham imot av hele ditt hjerte, forstår du. For da skjer det noe, forstår du. Du får en forandring, forstår du. Halleluja. Når Guds ånd flytter inn i deg etter at du har tatt imot han som frelse,
så vill du bara uppleva en total förändring i ditt liv. Halleluja. Och det är det som är Guds vilja, förstår du? Halleluja. Det står om att han önskar att du ska ha det bra i alla ting. Halleluja, att du ska då komma in i hans kärlighet, hans beskyddelse. Halleluja. Och jag måste säga att när vi har skapat det i Guds bild, vet du, så är Gud, han har treenig, vet du det? Det är Fadern, Sonen och den Helige Ande. Så sa Gud det till Fadern, nej, till Sonen sin Jesus och den Helige Ande. Låt oss skapa människa i vårt bilde, och då är det Fadern, Sonen och den Helige Ande. Och när Gud skapade oss, förstår du, så blåste liv i Adam, och när han blåste liv i Adam, så blev det evig, evig ånd som är i Gud. Han åndade den in i Adam, då blev Adam evigelevende. Och sen Gud har treenig, så är du och jag nödt att vara treenig. Du är en ånd, du har en själ och du bor i en kropp. Förstår du det? Så du har treenig på lik linje med Gud, förstår du? Och det är så härligt att veta. Och då skjønner du det, min vän, att evigheten din, den har startat och det kommer aldrig att ende. Men du skjønner det, att kroppen din vill nog dö enten av alderdom eller sykdom eller ulykke, vad vet jag. Men du är inte den kroppen, du är en ånd. Och så har du en själ och så är du på väg in i evigheten, förstår du? Det är gott att veta. Halleluja. Men det är bara en som önskar att nå din hand på den andra sidan i evigheten, och det är vår himmelske far. Halleluja. Så ta emot Jesus Kristus, för han som död för dig. Han som älskar dig. Det är ingen annan som har död för dig på grund av han älskar dig. Det är bara Jesus Kristus. Halleluja. Så det är gott alltså. Men jag säger att vi har varit runt i Tønsberg och vi bett på många syke. Och i den anledningen så önskar vi gärna be för dig. Visst du har någon plage. Om du inte tror så gör inte det nu. Jesus frälser och han helbreder. Halleluja. Så bara ta kontakt med oss. Vidare så önskar jag att du ska ha en förträfflig, välsignet god dag idag. Amen.